Gratulerer verdens matvareprogram med Nobels fredspris i år. Verdens matvareprogram er en viktig institusjon som har sørget for at flyktninger får mat. De har sørget for at land som er preget av sultkatastrofer har fått mat. Og i år, under denne pandemien, når millioner av mennesker ikke får muligheten til å jobbe for å tjene til mat, så har de vært enda viktigere enn før. Og dette er en viktig pris, for det at sult er et urovekkende problem. Vi lever i en verden med overflod, samtidig som hundrevis av millioner legger seg sultne hver eneste dag. Nettopp derfor er denne prisen viktig, for den setter fokus på et stort problem, som dessverre ikke blir bedre, men blir verre. Nettopp derfor er vi nødt til å styrke verdens matvareprogram for å bekjempe denne grunnleggende utfordringen, sult.